hei. Jeg skal fortelle en historie. Ok? Det var en gang en mann som var så gretten og vill, og aldri syntes han at kjerringa gjorde nok i huset. Du gjør ikke noe i huset. Du bare sitter og slapper av, mens jeg jobber hele dagen. Det er det verste jeg har hørt. Forstår du ikke hvor mye arbeid det er å stelle huset? Så kom han hjem en kveld i slåttene og gren og bante så det lyste om ham. Kjære venner, var ikke så vondt, far. I morgen skal vi bytte arbeidet. Jeg skal gå med slåttekarene, så du kan stelle hjemme. Ja, det synes jeg er en veldig god idé. Da får du se hvor mye jeg gjør om dagen i forhold til det du gjør. Det er så lett å skjerne smør. Se hvor flink jeg er til å gjøre det. Men nå jeg begynner å bli tørst. Så nå skal jeg ned i kjelleren og tappe i utbullen. Hei, hei! Jeg er grisen. Jeg er så intelligent. Oink, oink! Oink, oink! Oink! Hva er det? Oink, oink! Å nei! Jeg tror det er grisen. Nei! Du kommer til å velte skjernen. Nei, det skal jeg ikke. Så løper mannen etter grisen. Fløtten rant utover gulvet. Yep. Nei! Du er den dummeste grisen i hele verden! Lørdagspizza. Kjærlighet. Du er ikke så flink til å synge. Hva? Ja. Nei, ikke gjør det. Jeg mente å si at du er den beste sangerinnen i hele verden. Ja, vel da. Det er bedre. Jeg lurer på hvordan det går med mannen min akkurat nå. Jeg trenger et glass øl. Jeg glemte øltunnen! Nei! Så dumt da. Nå er det ikke mer øl igjen. Hvis jeg vil ha smør til middag, må jeg begynne å skjerne igjen. Å nei! Jeg glemte at kustørrene og verken har fått våt eller tørt. Og nå er det nok så sent. Hei. Hvor er kjerringa? Hun slipper meg alltid ut i hagen om morgenen og kommer meg litt vann til meg. Unnskyld, jeg glemte deg. Du glemte meg? Det er det verste jeg har hørt.
Nå skal jeg bare slippe deg opp på taket. Mannen slapp kua opp på taket. Men jeg trenger vann! Da han bøyde seg over brunnkanten, rant fløten ut av kjernen og ned i taken på ham. Jeg er så lykkelig. Det er så morsomt å slå. Jeg må koke grøt. Now go to the kitchen. Han hengte en gryte med vann på peisen. Tenk om kua faller utover taket og breker beinet eller nakken. Jeg må binde et rep om nakken, om halsen på kua. Kua falt ut over taket og dro mannen opp gjennom pipa. Kua hang utenfor veggen og svevet mellom himmel og jord. Hva er det? Kua henger mellom himmel og jord. Jeg er sulten. Hvor er smøret? Hvor er grøten? Hvor er mannen min? Jeg er i pipa! Det er det dummeste jeg har hørt. Snipp, snapp, snute, så var eventyret ute. Oink! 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 Oink!